utrolig at han må ned mot 140 meter til, hvis vi skal ta det helt i havn. Hva kan Anders Jakobsen få til? Oi, problemer over kuren igjen, som ikke har med spartekisjen. Men det langt han står, og han på pallen. Og Norge på pallen igjen da. Nå hopper han ned mot 140, gjør det ikke det da? 139 meter, og det varierer fra 19 til 16 og en halv. Nordmannen gir 17. Ah, la oss få de stikarakterene slik at vi får Anders Jakobsens poengsum. Vi har tre stilkarakterer, Nisse 16 og en halv. Her klemmer de for fullt. Det at venstre Kinas kommer litt hardere opp nå, det ikke så farlig, for han har så bra treff her, og han har kjempefart i kroppen, og han prøver å stå på hele veien ned for å sette et ankre nedslag. Får kanskje ikke det helt til. Og for første gang på 44 år, så norske hoppere på pallen i alle fire rennene i denne hoppukaen her. Han 9,1 poeng foran Kraft. Og hva, det her var en 6